sånn, den der er jo ikke så gammel. Så den der er jo mer giftig enn de store. Ja, ungen er giftigst, så nå begynner den å bevege på huset sitt. Men du, har du forvillet deg hit nå? Hvordan skal du komme deg videre, du, Hågormsen? Hvor holden pus borte, for han dreper dem. Ja, han gjør det. Men han pleier å få seg noen litt stor kjaka. Han blir vel bitt. Nå skal han ut og gå. Nå beveger han seg. Se, nå stikker han. Ja, men la han bare være der. Oi, der leser han. Er de sint, det? La han bare få lov til å stikke han, da. Ja. Yeah. Ikke stressen for mye. Der kommer han ut, der.